Hei, velkommen til Brettspill med Takras. I denne videoen her tar jeg på meg et brettspill, kortspill, et eller annet partyspill. Og så forteller jeg hvordan spillet funker. Og til slutt så gir jeg deg en oppsummering på hva jeg synes om spillet til slutt, og hvem det kan passe for. Så denne gangen er det litt sånn kortere omtale. Det der Pitt. Juhu! Hva synes jeg? Det er kjempefett å... Munterhet på husdyrmarknaden. Ring, ring. Det er da en skap. Det er en klørnete ku på vår siden. Helt crazy ku. Hvorfor er den crazy? Den skal selvfølgelig emulere aksjemarkedet. Her det var. Sånn. Og da innholdet i denne jeg skal ha, det er da en bunkekort. Med veldig mange forskjellige symboler på. Og ikke minst en... gjelle. Hei, hei. Spillet kommer med disse kortene her da, med bilder av diverse gårdsdyr, og poengene er opp til høyre her. Det går da fra 100, 85, 80, 75, 70, ja, og så videre. Så det er da 8 forskjellige dyr. Ku, og sau, og høne, og geis, og geit, esel og kylling. I tillegg så har man da gjeterhunden og bonden selv. Målet med spillet er å ende opp med en hånd som har 9 identiske dyr for seg. Nå har jeg litt forskjellig her. Så det jeg må gjøre nå, det er å bytte de kortene jeg har med andre spillere, og samle mine egne kort, sånn at jeg har 9 like kort. Men det er jo et problem. For å bli kvitt kort, så kan jeg kun bytte en type dyr om gangen. Så jeg kan godt bytte hesten, eller 2 hester, siden jeg ikke har flere hester. Jeg kan ikke bytte hest og sau. Så hvordan bytter jeg? Jo, jeg har da 2 kort. Jeg ønsker å bytte til 2. Da sier jeg til alle andre i gruppa 2, 2, 2, og så holder jeg på sånn helt til noen sier 2 og vil bytte med meg. Eller jeg kan si 2, 2, ok da, 1, 1, og så, ja, det er sikkert mest sannsynlig en som bytter med meg da. Så da vil jeg kanskje heller bytte vekk esel her da, 1, 1, og så, ok, noen er enig med meg. De vet ikke hvilket kort jeg gir vekk fra meg, og vet heller ikke hvilket kort jeg får tilbake igjen. Så ofte, veldig ofte, så ender det opp med å få akkurat samme kortet tilbake igjen. Så verdien på kortene her, hvis du klarer å få 9 like dyr, så får du da verdien på summen. Verdien på toppen av kortet her. Men det er jo ikke bare å samle på det mest verdifulle kortet heller, for det er vel kanskje de andre som samler på. Og hvis du prøver å bytte vekk sånn billige kort, så vil du mest sannsynlig få det tilbake på hånd. Så må du tenke på det også. Og alt det her skjer samtidig. Du finner kort du vil ha. Ok, jeg trenger ikke det her 2 lenger. Ok, 2, 2, ok, 2. Du kan bytte det, der får 2 tilbake igjen. Hvis jeg nå tar bare for bunker her, så blir det tilfeldig. Ok, nå har jeg 3 av disse, men jeg har ikke lyst på de. Ok da, jeg sa til gang, så er det 3, 3, og så roper jeg ut helt til noen bytter og sånn. Og sånn går spillet, helt til du en av oss klarer å få 9 kort på hånd. Og da, førstemann som får 9 like kort, du bare... trykk på den. Og den bjella her, den blir ofte sånn krig om. Og yes, jeg fikk 9, og så kommer en hånd utenom der, og så ja, krangel. Sånn er det på børsen, vet du. Det er mye krangling fra førstemann til mølla. Så det er et interessant moment. Det er spenning på å vite hvem som kommer først til bjella. For det er ofte sånn at den du bytter med, gjerne har at du bytter vekk akkurat de kortene som den personen trenger. Sånn at dere 2 får akkurat det jeg trenger, eller at noen andre får akkurat det jeg trenger i samme øyeblikk. Det skjer kontinuerlig. Spillet går da, til noen har kommet opp til et visst poengsum, og da er endelig spillet ferdig. For eksempel 300 poeng. Så hvis du klarer å få den her 3 ganger på rad, så er det jo bare, det er flaks. Da er det flaks altså, da nekter jeg å tro at det er noe mer det. Så det finnes jo da 9 kort av disse 8 forskjellige dyrene. Så hvis du spiller med færre spillere, for eksempel 4, så spiller du kun med 4 sett av dyr. Det er jo bare for at det skal alltid være like mange typer dyr der som det er spillere. Så du kan tenke at det her går jo da til 8 spillere. Og det funker helt fint. Det tar nøyaktig like lang tid som med 2 spillere, eller 3 spillere. Jeg vet ikke om det går til 2 faktisk. Nei, 3 til 8. Fordi alt skjer samtidig. Men så er det en liten vri da. Det er da vakthund og bondekort. Så disse her er det 2 av i spillet. Så det vil si at De fleste spillere vil da ende opp med 9 kort på hånda, mens 2 spillere vil ha 1 ekstra kort da, sånn at de får 10 kort til å begynne med. Men de vet jo ikke om det er disse kortene de gjelder. Det kan jo hvem som helst andre ha fått. De her kan da byttes som vanlig egentlig, med andre kort. Så hvis du får opp bonden for eksempel, så er ikke det så bra på sluttellinger. Men hvis du ender opp med hunden, så har du kanskje en bonus da. Ting med hunden er at du kan kombinere han med 8 andre dyr, en slags joker. Hvis han har 8 geiter på hånd, av 9 jeg egentlig burde hatt, så kan jeg slenge med han, og så kan jeg ta bjellen og ringe den, og så har jeg fått det. Så det er en slags joker. Og hvis jeg i tillegg har 9 kort pluss hunden, og klarer å ringe bjella, da får jeg dobbelt poengskår. Så hunden er veldig bra i sånn sammenheng. Men hvis jeg har hunden, og noen andre slutter av runden, så er det minus 20 poeng for meg. Så det er ikke bare å ha hunden heller. Den er minuspoeng så lenge det er ikke du som ringer bjella. Og så er det bonden da. Han er det ingen som liker. Hvis du har han når runden er ferdig, så er det bare minuspoeng. Det er så enkelt som det. 20 minuspoeng alltid. Hvis du i tillegg har hunden på hånd og bonden, så er det 40 minuspoeng. Så ikke ha disse her på hånd hvis ikke du tror du skal vinne. Og for all del bli hit bonden. Så bare tenk deg selv med 8 spillere som driver og roper ut 2, 2, 4, 4, 1, 1 og sånt nå. Det blir jo ganske bråkete. Så heldigvis så finnes jo alternativ. Det er egentlig så enkelt som å si 2, 2, 2, men bare gjøre uten å si 2. Så du gjør bare sånn, eller sånn, og vise til alle andre hva du tilbyr, og så finner du noen som tilbyr det samme. Så på den måten kan du spille dette her uten en lyd. Mindre du tar det, selvfølgelig. Men det finnes sikkert en annen måte å si at du har vunnet på, for eksempel en sånn, eller et eller annet sånt. Det var Pitt. Det er et kjapt spill. Enkelt spill. 2, 2, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, nei, ikke, 2, 2, 2, 1, 1, 1, 1, 1, nei, 3, 3, og så går du. Det er jo veldig spennende spill. Det går på omgang, og det tar litt tid før en spiller kommer til mål, for det er jo kun en spiller som får lov til å få poeng hver runde, og det er den spilleren som fullfører hånda si. Så spillet er veldig aktivt, det er veldig engasjerende, og det er lett å lære. Første runden blir kanskje litt sånn der, tenker litt, og så begynner de andre å rope ut tall, og sitter du der alene, og så, ok, det er nytt, ok, jeg kan ikke tenke, jeg må bare rope ut tall, og håpe på å bytte kort. Det er akkurat sånn det funker på børsen, ifølge nyere film, eller Hollywood-film og sånt nå, ikke sant? Bare rope ut og ta imot tilbud, og før bjella går, da er stengt. Ingenting mer, ingen flere tilbud kan gjøres. Så Pitt, det er et veldig morsomt spill, særlig med bjella. Bing! For da, den skaper virkelig sånn, du må fysisk bort til den bjella der, og trykke på den, og det kan skape veldig mange sånne hender som krasjer i hverandre, og det er litt moro. Hvem er første mann? Du må helt tenke på det når du mottar kort. Skal jeg ikke ta det fort og se om jeg har? Og så, yes, litt for ivrig, dink! Nei, og så får du straffepoeng da. Så, Pitt, veldig artig spill. Anbefales godt for de som spiller litt større grupper og ikke har noe mot bråk. Selvfølgelig, den silent Pitt er også grei, men det er absolutt gøyere når du driver og roper ut, for det skaper mest stemning. Så, det var det for denne gang. Det her passer egentlig for alle. Så snakkes vi til neste episode, håper jeg. Det var Brettspill med Takras. Snakkes.